Velkommen tilbake til denne vekas episode med pisspreik. Takk for all supporten. Episoden med Sebi kom ut på søndag, så hvis du ikke har sett den ennå, så ferdig denne, og så ser du den etterpå, og så ser du alle de andre episoderne i tillegg. Vi har 20 episoder nå, så bare stream, kjør på. Gå inn på TikTok og følg oss der også, hvis du ikke gjør det, og Instagram er ikke så viktig, men TikTok er viktigast. Og subscribe til kanalen. 50% av dere som ser på er ikke subscriber, og målet er 1000 subs før juni, så hit that fucking button. Please. Ukas gjest er selveste Lavrans Sunde. Hvem er Lavrans Sunde? Jeg er fra Bergen, jeg heter Lavrans Sunde. Åsane, for å være mer... Det. Ghetto. På en måte, jeg er ikke med der, men ja. Og så jeg er 05, 17 år gammel. Jeg gikk på... Nei, du er 18 år gammel. 18 år gammel, ja. Jeg gikk på Framnes i fjor, og så nå har jeg friår for å jobbe litt musikk, og drømmen er å kunne leve musikk. Åh, oh, damn, du går ikke på skole, du? Ok. Men jeg kommer til å komme tilbake til det. Vi har også med oss min trofaste host, Carl. Som alltid. Og vi har Elias Emmeroff på bakkamera her, som er shoutout-kingen. Live-kongen, skal jeg si. Han er alltid med på live-savaret. Så du live i går? Nei. Nei, han gjorde ikke det, nei. Ok. Ja, så vi kan egentlig bare kicka i gang med musikk da. Hvordan begynte du med musikk? Jeg tror det begynte når jeg var 14 år. Så var det mest freestyling hos... eller, broren min pleide å henge på barneskolen da, som vi begge gikk på. Så var han der med noen kompiser, og jeg, det begynte vel egentlig på rommet da. Jeg skrev mye tekst og hørte på beats, jeg bare... følte jeg fikk det til, og at det var overraskende god på freestyling. Og så en gang jeg møtte de der nede, så sa de at jeg kom bort til de, og så drev de og freestylet litt, og så bare slengte de på, og så ble de imponert. Sånt. Og da, når jeg fikk de reaksjonene, så da bare fikk jeg lyst til å fortsette med det. Så det er egentlig det. Det startet for cirka 3 år siden. Damn. Mm-hmm. Du hovedfokus norsk, sant? Ja. Hvis ikke skulle vi hatt freestyle battle her. For han Carl er også litt rap-mann, skjønner du? På engelsk? Eller? Det er engelsk det går. Jeg får ikke til å gjøre det på norsk. Nei, skjønner jeg. Så, skal jeg... Er det stemning for freestyle battle? Nei. Nei. Jo. Jo. Du. Ok. Det er corny. Ja, men det er faktisk veldig corny. Det er pisspreik for faen. Hva er ikke corny med den? Men du, jeg kan ikke freestyle. Du, bro, du kan freestyle. Eller... ja, men... jeg tror ikke vi kan spille av noe du freestyler, men du kan freestyle. alle kan freestyle, de kan si noe. Ja. Altså, ok, hvis jeg går slenge med på da. Hvis vi alle tre gjør det. Kanskje vi kommer tilbake til det, okay, da. Ok, vi kan komme tilbake til det. Ok, men 14, så du spiller du noe instrument, eller? Nei, det er jo det som er litt morsomt med at jeg kan ingen instrument. Nei. Jeg lager ikke beats selv engang. Jeg bare finner produsenter, sant? På for eksempel YouTube eller BeatStars. Sånne som ikke er veldig kjent. Og så hvis noen har god beats, så bare sjekker jeg ut hele katalogen deres, og så tar jeg det jeg liker. Kjøper en sånn lisens på det. Fair. Du da, Blekken. Vi har snakket om at jeg skal gi ut masse kjempelenge nå. Ja, men det har jo aldri skjedd. Nei, det har jo aldri skjedd. Men hva distributør bruker du? Har du plateselskap? Nei, jeg hadde en... en avtale med MP, Mike Parler, jeg vet ikke om du hørte den. Ja, jeg vet ikke om det. Godt kjent i miljøet. Ja. Altså, vi hadde en avtale, men så var ikke det helt for meg, så jeg sa opp. Så akkurat nå så er jeg uavhengig. Så ja, det er egentlig det jeg vil være, for jeg har lyst til å gjøre min egen ting, og være fri da. Ja, men sammen med oss, vi har ikke noen partner eller noen ting, så... det er fordi at vi ikke har blitt tilbudt heller. Men, men med å gjøre bare en ting, for du, da har kontroll over eget konto. Jeg vet masse, jeg har gått på Nordhoff. Hvis du vurderer en karriere innenfor musikk, så vil jeg anbefale deg det. Altså. Yeah. Men du må ha godkjent vitnemål fra videregående for å komme inn. Men uansett, så det, vi hadde 2-3 folk som gikk i klassen over meg da. Og de, hun egnet der, hun signerte for plattselskap. Og... de eier låtene hennes i 8 år. Og hun ville egentlig gi dem hele albumet, for hun var ikke helt fornøyd med det. Hun får ikke lov. Så de eier rett til at de ble... jeg kondolerer til den. Ja, same.
Så jeg hadde en remix og venter om jeg hadde en remix og står og venter på å bli gitt ut. Men ja, men du har jo akkurat gitt ut. Stemmer, EP'en, ja. Kjelmen. Kjelmen. Hva backstory? Backstory. Det begynte vel egentlig med at jeg, for cirka et år siden, når jeg gikk på Framnes, så sa jeg til folk at jeg skulle lage et album. Og så begynte jeg på det. Jeg hadde, hadde liksom skrevet noen sanger som var ferdig, jeg måtte bare spille det inn. Og, men så ble jeg veldig usikker, for det har jeg ofte slitt litt med, at jeg blir litt usikker på sangene. Og da hadde jeg ingenting ute, så jeg bare kastet alt, på en måte. Og så ja, begynte jeg å skrive på, for jeg hadde et studiosession som jeg hadde booket hos en i byen. Og så begynte jeg å skrive da på en sånn, for jeg tror, ja, sjelen min, selve den sangen i EP'en var den første. Og så skrev jeg på den, og jeg synes den var fet og sånt, og jeg var veldig inspirert, så jeg bare skrev videre og lagde tre til. For, ja, for det var den siste jeg slapp sånn i september før EP'en, Antibag og Chanel. Den det gikk veldig lang tid. Jeg hadde ikke mye sånn inspirasjon. Jeg hadde veldig mye skrivesperre mellom september og nå, februar, januar, cirka. Så det tok litt tid å få noe ut. Men da tenkte jeg, hvis jeg skal droppe noe nå, så blir det i hvert fall ikke single. Da blir det fire sanger. Ja. Hva så gjorde at du fikk skrivesperre da? Det vet jeg ikke. Det bare, jeg tror det er usikkerheten. For nå i starten, jeg merker jeg har vært så usikker på å gi ut låter. Og den problemen, den første, den skulle jeg egentlig ikke gi ut. Men han, Mike Pardas, jeg var med, han han gjorde det for meg når jeg var der. Og da bare tenkte jeg, ok, fuck it, la oss bare se hva som skjer. Sånt. Så, og så begynte det, og så måtte jeg legge ut noe mer, for da hadde jeg jo allerede begynt, så jeg kan ikke bare slutte da. Nei, det holder konsistens igjen. Ja, sant, så la jeg ut Bål i en uke. Den ble litt problemer med. Det var sånn distributørproblemer, for jeg byttet fra, jeg er litt usikker på hva det heter, men jeg byttet over til DistroKid, sant? Og så satt jeg release daten på 2 dager, og det var for kort, sant? Så han kom ikke ut når jeg ville, og så gikk det et par dager, og så var det sånn, plutselig var han ute. Så den var, ja, vanskelig å promotere for da. Men den kom ut, og så kom han tilbake snill, altså. Hvor mange all-time views har du nå? 60k? Nei, på alle totalt er det rundt 80. Ja, ja. Det er decent da. Mm, det er en fin start. Har du tjent noe særlig på musikken? For jeg vet at det er veldig lite per stream, altså. Ja, ja. Det er kanskje litt over 2000. Ja. Der, men jeg har ikke tatt ut noe av det. Sant? For det er så lite at jeg bryr meg ikke om det egentlig. Så, ja. For hvor mye tar det distributøren din? Ingenting, faktisk. Wow. Nei, ja. Hvor mye betaler du til distributøren din da? Sånn 400 i året. Så kan du legge ut så mye jeg vil, tror jeg. Ja, det, ja, det er ikke galt. Det er et deal. Nei, det er jo masse shady deals, ja, som går rundt om oss. Du må vite hva du skal signere på. Ja. Men ja, har du hørt EP'en? Mm. Mm. Skal vi snakke litt om EP'en? Det kan jeg. Jeg vil ikke se på meg selv som en veldig musikkkritiker, men jeg har jo mikset masse selv, og har jo en utdanning innenfor musikkproduksjon, så jeg tenkte jeg skulle gi min honest opinion. Så jeg kunne gjort det, dette vet jeg første gang jeg laver den høyre, min honest opinion. Så jeg kunne gjort det av kamera først, men vi bare kjører på. Hva er din favorittsang fra EP'en? Skal vi se. Jeg kan ikke navne på alle sangene utenat. Og jeg ser det rett på, sant? Jeg har hørt igjennom. Jeg likte faktisk introen ganske godt. Jeg synes det var en god start på selve greien. Du vet Elias er med på den, sant? Elias er med opp. Ja, jeg hørte det. Det er sånn kråkelyder i starten. Det var sånn her, god flow, god cadence og hele pakken. Så jeg likte introen veldig godt i hvert fall. For min del så var det sjelen min. Ja. Den var, sånn, overall så vil jeg gjette at det er den du har brukt mest tid på. Ja, stemmer. Ja. Og til neste gang har den som sang nummer 1, ass. Ok. Ha intro, og så det beste. Fordi at folk gidder ikke å høre resten. Ja. Så hvis du har en bra sang, så du ser veldig ofte da på alle som gir ut ting, at hvis de gir ut et album, så tar de 3 beste singlene, og så en som er sånn mediocre, som du ikke pumper ut alt som er perfekt først, og så har du de 3 først, og så tar du resten etterpå. Ja. Så fordi at folk er så, ja, de hører sånn 2-3 ting,
av deg som, hvis du skal, folk som ikke vet hvem du er da, for eksempel, så hører de ofte, ok, bare sette på her. Ok, introen er nice, for good vibe. Så har du sang nummer to, og så hvis den er skikkelig bra, det er bare sånn, holy, yeah. No, hører resten også. Men ja, din favorittlåt da, fra... Altså, jeg liker ikke å høre på min egen musikk, egentlig. Jeg synes det er litt feilt. Wow. Ja, jeg har allerede hørt de sånn 200 ganger før, altså for jeg har... Ja. Ja. Nei, men det skjønner jeg veldig godt. Ja, det er sånn... Da kan jeg ikke relatere til, ass. Nei, men det er sånn, musikk som vi har spilt inn, ja. Jeg gidder ikke å høre på det. Fordi jeg har spilt inn flere ganger, og så er det sånn, det er meg jeg sitter og hører på, så da gidder jeg ikke å høre på det. Nei. Jeg hører på musikk min hele tiden, ass. Men det er litt fordi at jeg leter etter feil. Ja. Så det er liksom bare for å skumme også. Men det er sånn, jeg liker det jeg lager. Så da vibe jeg til det liksom, ja. Men hvem som har mixet og masteret da? Det er Thomas Haugland. Han har en sånn studio der Hurtigruten går, sant? Ja. Så det er sånn et kvartal bortenfor der, en sånn TomTom studio, Løft, jeg vet ikke om det går. Kjenner ikke til det, nei. Men det er i hvert fall midt i sentrum. Hva, nå er veldig nerdete på meg, men hva mic og sånn har dere brukt? Det vet jeg ikke. Nei, ok. Så han sånn ut? Nei. Den er veldig vanlig å bruke. Så han sånn ut? Nesten? Nei, ikke helt. Det er nesten sånn. Og sånn filter foran popfilter. Ja. Er det jo sikkert en en sånn som jeg har lyst på. Kjenner ikke på hva han heter nett nå. Men anyways, Beatsa da, hvem som har prodda de? Du har bare kjøpt de på nettet? Ja, jeg har kjøpt de fra folk. Ja. For at det er en ting som jeg hørte fort. Fordi at det er lite variasjon i beatsa, som kan være en god ting, men som også kan bli repetitivt. Og på sjelen min i sånn introseksjon er skikkelig nice. Du, veldig bra flow på deg. Veldig fint fint arrangement og sånt. Men når den stemmen kom inn, så ligger det i samme frekvensområde som deg. Så jeg rekner med at du bare fikk du stems eller fikk du en lydfil? Lydfil. Ja, for hvis du hadde fått stems på beatsa, så kunne du dratt ned frekvensene, sånn at de to ikke ligger og krangler til neste gang. For da hører du lyrikken bedre, fordi at rap er jo lyrik, sant? Du vil ha stemmer i fokus. Ja. Så, ja. Yeah. Hvis du trenger noe til å mixe, så kan jeg lett mixe et par syndelåter. Ja. Nei, men det, jeg likte albumet, eller EP-en bra. Det var god flow og sånn. Jeg ville gitt den, 8 av 10. Tusen takk. 8 av 10. Du da? Jeg tror vi må høre igjennom meg mer før jeg kan gi en full invoice. For det er sånn, hvis jeg skal rate noe, så hører jeg igjennom det mange, mange ganger. Mm. Så jeg kan ikke gi det en full rating akkurat nå, liksom. Men jeg likte det jeg hørte. Mm. Og jeg hører ikke mye på norsk musikk. Og det er liksom Karpe, og så stopper det der. Ja, det er liksom ja. Det. Ja. Men jeg likte det, og så du har veldig god stemme. Mm. Så det er sånn... Jeg tenkte sånn her, shit, det høres proft ut liksom, så ja. Og så der også, du kan spørre om en annen mic neste gang, yeah. Som er litt bedre high-end på. Jeg vet ikke, som sagt, jeg vet ikke hva mic som var brukt. Nei. Men du har ikke veldig mørk stemme. Nei. Men du har hørtes veldig mørk ut på den micen. Og da kan bli sauste. Men jeg synes ikke jeg ble sauste. Men det er sånn, det hadde vært interessant å høre det på andre micer. Ja. Så hvis du noen gang får tak i eller bygger studio selv eller noe sånt, så bare prøv alle mikkene du har tilgang på, så finner du hva mikk som passer best på de stemmer. Pro tip. Takk. Jeg tar det til meg. Når er neste utgivelse da? Har du planlagt? Jeg skal i studio nå 16. februar. Så jeg har forklart noe til den tiden. Men det blir nok bare en single. Men nå rundt starten av mars, tenker jeg. Jeg har lyst til å droppe veldig sånn konsekvent noe. Ja, frem til i hvert fall etter sommeren. Fordi at tanken har jo vært å eventuelt begynne på Framnes igjen med 06'erne. For jeg merker at jeg savnet litt det sosiale inputet. Det har vært litt sånn ensomt. Og da går inspirasjon og alt det der litt ned. Så jeg har ikke så mye motivasjon alltid til å jobbe med musikk. Det blir litt mer tvang. Men hvis jeg har det sosiale rundt meg og klarer å finne ha det litt kjekkere hverdagen og med andre folk, så tror jeg det blir lettere. Jeg skjønner det veldig godt. Og så I tillegg hvis du er omgitt av andre som er gira på musikk, da vet du mer inspirert selv. Så jeg var eneste på mitt trinn som drev på med produsering og sånt. Så det var ganske, eller det var ikke ensomt, men det er sånn, jeg gikk litt tom for ideer da. Så når jeg begynte på Nordoff, så bare sånn, ah ok, vi gjør dette, eller i dag gjør vi dette, eller i dag prøver vi dette og sånt. Og du bare, åh, yes, inspiration. Ja.
Så det er friskt. Hva, så single, og så, så album etter hvert. Ja, det er en grej. Så det er veldig bra. Fordi greien at jeg vet ikke om jeg kan avsløre hva albumet skal hete, jeg tror ikke, men noen vet det. Og det kommer til å ha en sammenheng med EP-en som er ute. Så EP-en er på en måte bare et slags build up. Build up, ja. Det er ikke kjell, men det er livet mitt. Ja, på en måte. Fair. Reisen. Ja. Ja. Hva, hva er favorittsangen din du har skrevet såpass, så langt? Jeg tror det er enten Sjelen min, eller Sorry, men jeg ikke helt meg. Altså den tredje i EP. Ja, ja. For det er litt fun fact, jeg skrev den på en og en halv dag, og jeg begynte, jeg var på besøk på Framnes, og så mens Elias var på skolen, så satt jeg på rommet hans, sikkert kanskje 5 timer eller noe sånt, og skrev litt på den. Så, det var, så den ble til der da, egentlig. Ja. Så det var nice. Ja, det, jeg husker et av de kjekkeste tingene vi gjorde på Nordaf, det var låtcamp. Og da ble vi delt i gruppe, og så måtte du lage en sang på 2 dager. Du måtte ha en ferdig sang på 2 dager. Og da, da ble jeg overraskende bra. Da, da anbefaler jeg å prøve en gang. Bare sånn setter jeg, ok, disse 2 dagene må jeg ha et produkt klart. Så da var det noen som jobbet på, da delte vi oss i 2. Så var det noen som jobbet på sangbiten, og så noen som jobbet på tekst. Så andre, og så andre dagen så brukte vi bare til innspilling, og så bare mikset det dritkjapt og masteret, og så bare jeg gønner det på. Så det kan bli masse bra ut av kort tid. Trenger det nødvendigvis ikke. Men det er sånn, enten så går det 2 timer, eller så går det 2 måneder. Det er, for min del i hvert fall, det er ingenting in between. Jeg sitter på tekster fra typ 2016, som jeg skrev når jeg er på Framnes, og bare sånn, okay, det er bra begynnelse, men man bare får det til å fullføre, liksom. Og så har du andre låter som, så vi skrev On The Road, på typ en kveld, ikke da en gang, typ 2-3 timer, og eksamensoppgaven min fikk A+, så det er blacken. Har du ikke hørt den egentlig? Egentlig ikke. Nei, den er jo ikke lagt ut da. Nei, nei. Men jeg vet at noen har linkt den, så kan vi ha det. Hvor er det? Snu på den opp. Kan sette den på etterpå. Ja, og så, ja. Musikkarrieren. Du da? Du må få deg noe musikkarriere snart. Jeg får noe å hoppe på. Hvis du trenger en feature. Ja, en feature. Oi, så, vet du hva? Altså, jeg kan prodde. Og så kan dere to ta dere av tekstbiten. Det er dødsfett, faktisk. Det er jeg med på. Jeg vet du hva? Der er vi. Deal. Da er vi. Det er... Jeg tar det på, da har du gjort, da har du sagt. Da skal jeg sette meg ned og prøve litt i morgen. Fytti, da vet jeg ikke, da har det vært dritfett faktisk. Let's go. Ja. Pissbreik sound. Blir bare, vi skal bli podcaststudio og platselskap og redigeringsselskap og aksel, altså ja, alt. Det er hele pakka. Vi skal bare gjøre alt. Lyd, yes. Mm. Ok, noe mer du vil si om musikken? Stream! Låtene, of course. Det er viktig. Sjelen min, Lavran på Spotify. Shoutout. Og Lavran Sunde på TikTok. Ja, stemmer. Og Instagram, Lavran understrekk Sunde. Nei, det ble utestengt fra den nylig, men det er Sunde Lavran. Ja, hva skjer der egentlig? Ja, ok, i sommer så ble Insta min hacket. Da ble jeg rett og slett bare lurt. Når jeg satte bak på det, jeg er veldig skuffet om meg selv. Fordi jeg var liksom... Tell the story. Jeg var litt fraværende, sant? Jeg var i Polen med familien min, og var jo på restaurant, og vi ventet på pizza og sånt. Jeg var veldig sulten, så blodsukker var lavt, og jeg tenkte ikke helt klart, og så bare fikk jeg en sånn melding fra en som ble fulgt av kusinen min, og skrev sånn, hei, kan du hjelpe meg med noe? Kan jeg spørre om en tjeneste? Ok. Ja, jeg har blitt hacket, og jeg prøver å få kontoen min tilbake. Kan du sende nummeret ditt? Et eller annet sånt, jeg vet ikke, men bare, kan du sende en link du får, eller noe sånt? Sånn? Og så var jo det en link til å tilbakestille passord, og så plutselig ble jeg logget ut. Det er flaut når jeg ser tilbake på det, det skal aldri gjenta seg. Og så lagde jeg en ny, og det som skjedde med den var at jeg tok på 2-trins-godkjenning og alt, linket opp nummeret mitt, men når jeg logget ut og logget inn, så kom aldri den koden til, den 6-siffrede koden kom aldri til nummeret mitt. Det var ikke noe hjelp å få, liksom. Damn. Så jeg bare lagde en ny, og det skjedde 5-6 dager før EP-en skulle droppe. Så jeg var litt i panikkmodus, men jeg bare laget en ny Instagram. Ja. Og så bare spurte om folk kunne følge den, så gikk det helt greit. Ja, det gikk bra. Note to self, ikke trykk på noen linker. Det er masse som kan være feil. Har du blitt skammet noen gang? Nei. Nei, ikke jeg heller. Men jeg vet om folk skal bli skammet. Ja. Jeg har på jobb som mistet 13 000, tror jeg. Oh, damn. Ja. Jeg så faktisk en nyhetsartikkel at svindelsummen for 2022 i altså DNB da, rekna på, det var 176 millioner kroner. Oh, what?
Og det er bare en bank. Det er seiko mye penger, altså. Sykt. I svindel. Oh, yeah. Så, ja, ikke bli rurt, guys. Tenk litt. Har du noen store inspirasjoner da, innenfor musikk, liksom? Er det noen artister som du bare sånn her har hentet mye inspirasjon fra? Sånn flow-messig så liker jeg veldig godt Drake og Jack Harlow, egentlig. Ja. Jeg synes de er veldig... De har veldig sånn smooth musikk. Ja, ja, men nei, jeg skjønner det, for jeg følte sånn her, og det gjenspiller litt i din egen musikk. Ja, liksom. Ja. Jeg får litt av den viben. Ja, og jeg kan ikke gå noen sånn gangster, sånt, for det blir jo bare... Det er ikke sant. Nei. Det er jo bare løgn, sant? Hvis jeg skal rappe om pistoler og alt mulig sånt, sant? Så jeg må på en måte ta litt inspirasjon fra de som ikke driver så mye med det, og så gjøre det til mitt. Hvem er Chicken? Chicken? Ja. Altså, hvem er Jento? Ja. Nei, det skal jeg ikke si høyt, dessverre. Det er hemmelig. Jeg forventer du sier det bak kameraet etterpå, ass. Der ligger det en fight bak historie, ass. Ja. Der ligger det en fight bak historie. Ja. Ok, men ja, det er bra å skrive om noe real. Fordi at du hører spesielt, det var litt derfor jeg likte sjelen min godt. For da setter du setter deg veldig på spissen. Ja. Med feelings og sånt. Og jeg bare sånn, ok, dette er noe han har faktisk vært igjennom. Dette er noe som han har lært av. Og som sitter med to-tre skrap i hjerterotet. Ja. Og det merkes. Det merkes. Men det er bra, han har reist seg. Og hun kan angre nå. Hun kan angre nå. I hvert fall snart. Snart, ja, ja, ja. Men ok, som sagt. Du vet hvem det er, sant? Nei, Elias vet det faktisk ikke. Hæ? Nei. Har du ikke spurt? Hva i alle dager? Det var det første jeg tenkte på. Altså, når jeg hørte gjennom EP-en. Hæ? Ja, altså, jeg begynte å lure på hvem du var, egentlig. Ja, men det er sånn. Hvem er nysgjerrig på det? Ja, men første gang jeg hørte gjennom EP-en, det er sånn, jeg kom til kjellen med, bare sånn, hvem i faen så har bitet hjertet til la Men la hun vet hvem det er. Ja, jeg antar det. Jeg håper det, ja. Så hva skal jeg kalle henne? Elise. Fuck deg. Jeg vet ikke hvem det er, men Eilana som sitter der og bare griner bak der kameran og bare sånn, du vet ikke hvem du snakker til. Fuck deg, Elise. Hvis du heter Tora. Nei. Det har vært veldig morsomt. Da hadde jeg truffet på deg. Nei, jeg vet ikke. Skal vi kjøre 10 kjappe med Lavrans Sunde? Ja, kjør på. 10 kjappe med Lavrans Sunde. For opp, som sagt, jeg sier det til hver gjest. Det er bare svar så fort du kan. Okay. Det første som kom inn i hodet ditt. Ja, det er veldig random spørsmål. Ok, 10 kjappe med Lavrans. Hva er din favoritt pinneis? sånn du får i fryseboks, liksom. Ikke sånn her du kjøper på, ja, sånn du kjøper på butikken. Ta pin-up da. Pin-up? Fy faen, så basic. Nei, det er den beste. Nei, jeg synes ikke den er god. Det var først som kom opp i hodet. Men det er, hva er din favoritt? Det er jo ingen gode der, egentlig, er det? Nei, men sånn, altså, ikke pinneis er sånn kronis, big deal. Ikke sånn der kulis og softis og sånt. Nei, åja, sånn. Det heter bare pinneis. Ja, ok, skjønner. Lion, tror jeg. Den er skamgodt. Den er godt til. Vet du hva? Nå ble Lavran. Altså, Lavran var kul, men nå ble Lavran en dude. Yes. Han gikk fra boy til dude. Yes, yes. Lion is damn. Ok, to. Favorittartist? Meg selv. Fair. Hva dyr gjenspegler deg best? Sikkert løve. Beste låt på EP-en? Kjelmen. Hva navn vil du gi din førstefødte? Albert. Det er på grunn av deg. Ikke la han komme i nærheten av meg, bro. Du kommer på sykehuset, du ligger der, så kan bare snike seg inn døren. Lavran bare akkurat fått baby, så bare sånn, å, se, min kone, vi har fått vår førstefødte. Karl bare sniker seg inn, bare sånn. Står der med baltre, står klar. Albert på 6,5 sekund. Albert på 65 sekund. Hvis du kan bytte liv med en venn, hvem må du bytte med? Elias Amroff. Fair. Definitivt. En ting fra bucket list, tror jeg, som ikke omhandler musikk. Ja. Å gå 100 dager på NoFap. Hva er ditt tidligste minne? Når jeg var i Spania, og jeg var ute på sjøen i en sånn liten gummibåt, og så
onkel min sto der. Og så var det en sånn svart lang fisk under båten, jeg husker det. Og så tok onkel min den. Fair. Hva er din favorittserie? Donald Duck. Og når hadde du ditt første kyss? Når jeg ble født. Eller mor min kysset meg, det tror jeg. Ok. Jeg er sånn ordentlig, ja. Tre klasse, fjerde klasse, sikkert. Ja. Jeg kommer til å bare klippe ut mor min. Ja. På TikTok. Ja. Fortell meg om Spania-fisken, hva alle dager skjedde der. Hvor gammel var du? Jeg var 3 år. Og du bare, åh, svart lang fisk, wow. Ja. Men det var sånn gjennomsiktig gummibåt. Og så var kusinen min oppi og sånn. Og så så jeg noe langt. Det så ikke helt riktig ut. Og så, ja. Så ikke helt riktig. Nei, fair. Svart lang fisk, det ser veldig ofte riktig ut egentlig. Men det er noe som bare sånn som skjer. Fair. Noen lytter da kan sikkert lage en fair montage. Da blir sikkert masse klipp. Nei, jeg skal si det hver episode. Sigrid sa at neste gang vi har på Tim, så skal vi ta en shot hver gang vi sier fair. Fair? Ja, veldig fair. Ja. Nei, da har vi et problem, ass. Holy. Ja. Nei. Nei, ok, spørsmål musikk igjen, som jeg bare satt og tenkte på. Er du kjent med de store producersene i USA og sånt? Ikke så mye med produsentene, nei. Nei, ok, så det er ikke en sånn spesifikk produsent du kunne tenkt deg å bare rappe på? Eller så kunne du lage en beat for deg? I hovedsak ikke, nei. Nei, ok. Har du lyst til å begynne å produsere? Ja, det har jeg tenkt på sånn. Det hadde jo vært dødsfett å kunne lage egne beats. Men det tar veldig lang tid å lære, sant? Og jeg har jo lyst til å få ut musikk nå. Så, I mean, jeg kan lære det på siden nå. Men hva skal jeg si? Jeg har lyst til å kjøpe beats nå i starten i hvert fall. Bare sånn jeg kan poste mens jeg er ung. Hvis du hadde brukt 2 timer om dagen på å lære deg å prodde, så hadde du kunnet prodde på en måned. Ok. Da kan du prodde. Jeg sa ikke du kan mixe, men du kan i hvert fall prodde. Ja. For mixing tar bare tid. Ja, for jeg har fått litt opplæring i det, sånn logic. Så jeg kan mye av det grunnleggende, spille inn vokaler og redigere de litt og sånt. Men det er jo mest den mixing og mastering og sånt, sånn at det høres bra ut. Ja, det tar det, tid. Ja. Det tar veldig lang tid. Ja. Det er bare, gjør det masse. Altså, jeg begynte å produsere musikk i 2016, når jeg gikk på friskolen. Jeg var 10. klasse på friskolen. Så, ja, snart 7 år da. Og du ser helt vanvittig forskjell på... Du kan få høre det aller første jeg lager etterpå. Det er flaut, ass. Holy. Jeg gleder meg. Ass, ikke, da er det ikke jeg. Men altså, det bare gjør det masse. Men også, når du hører på musikk, hvis du vil bli god å produsere og sånt, så kan du liksom begynne å legge merke til ting du liker, for da kan du implementere det i din sin. Altså for eksempel, ok, adlibs her var ganske fett. Sånn, enten chorus på eller delay på eller noe sånt. Ok, da kan jeg prøve å matche det i min egen sang. Så tar du bare bits and pieces, og så plutselig så etter meg så bedre. Men det er faktisk en ting jeg savner litt i EP1. Det er litt lite adlibs. Ja, ja, det er. Og sånn, jeg har stått i studio før og skal spille en adlibs, så bare kommer ikke helt på når det blir liksom sånn der ei, eller noe sånt. Men kan, det er for kjedelig, sant? Du kan jo bare, enten så kan du skrive en adlibs, eller så de som produserer kan jo bare ta og klippe opp vokalene dine, og så enten dobler de, eller hvis du tar, jeg vet ikke hvor mange takes du tar, så er du tar 15 takes da, så kan de doble vokalen din, og så kan de klippe ut da vokaltaker de ikke har brukt, og så legger jeg adlibs oppå der. Ja. Det pleier jeg å gjøre, og da, ja, kan det bli ganske fett. Ja, for adlibs, det er egentlig veldig undervurdert. Det betyr mye mer. Ja, det betyr, altså du kan farge en låt så mye bedre hvis du bruker adlibs, spesielt i rap, der biten egentlig skal være relativt minimalistisk, og så er det lyriksen i fokus. Så hvis du klarer å undertrykke lyriken du vil ha fram med adlibs, så kan du bare få en helt annen mening. Så det var egentlig det eneste jeg savnet bitt litt, ellers var det ganske, ganske decent. Musikk. Hvis du ikke er musikkinteressert, så synes jeg det er synd på deg på denne episoden her, for her er da en meganerd og 2 artister. Så ja, det er det. Nei, skal vi gå over på noe helt annet? Kan jeg? Skyter du inn? Ja,
alt mitt var jo bare musikkrelevant. Ok, da kan jeg ta en ting. Jeg leser veldig masse nyheter for, på grunn av den podcasten her. Og da, jeg skulle egentlig, jeg skulle egentlig ikke ha på deg. Nei. Men hun som egentlig skulle på, hun kunne ikke i dag. Og jeg stikker på torsdag, så da vet du hun neste vek. Så jeg skulle egentlig diskutere her med hun, for at hun er helse- og omsorgarbeider. Men bare kutt ut da, fordi at neste vek er det ikke relevant lenger. Eller jo det da, men uansett. Ok, ja, jeg kan sikkert stille seg. Ja. Da som er casen, det er at det var en pappa som har en, det kan jeg sikkert fått av meg selv, en pappa som hadde en kid som har Down-syndrom. Og da besta den kiden her visste da, det var å gå på skolen. Og de hadde rekna på, han var dritlei seg når han var litt syk, eller når det kom noe i veien eller sånt, så han ikke fikk lov å gå på skolen. Da var han surmulen hele dagen. Og fra første klasse på barneskolen til 13, altså 3. VGS, så hadde han, jeg tror, 25 dager fravær. Det er psyko lite. Ja, det er ganske lite. Det er psyko lite. Og når han gikk ut fra videregående, hva står det på hans vitnemål? Ikke godkjent? Ikke vurdert. Ja. Og jeg snakket med litt foreldre som har unger med disabilities da, og de hadde ikke tenkt på det, men det er jo egentlig helt feil. De vet jo vurdert hele tiden, og de stiller opp, de gir oppgave, det er jo, altså, de fokuserer på seg. Altså, han har jo gjort, akkurat han i eksempel, og han lagde mat av hele skolen, og sånn, og så får du et vittnemål, så står det ikke vurdert. Da kunne, altså, faen bare, da kunne jeg forstått deltatt. Ja. Så, altså, det er jo helt feil at de ikke skal få en vurdering. Altså, ja. Det er jo greit at de ikke kan få karakterer på det messige, da, men det er jo ingen som heter mer vurdert enn deg. Nei. Så hva tenker dere om å få, ja. Nei, altså, det er jo klart og tydelig at de kan jo ikke vurdere ham på samme grunnlag som alle andre. Altså, obviously. Ja. Det er jo noen hindringer der, da. Men, ja, bare skrive ikke vurdert på greien, det synes jeg er, det er bare unødvendig. Det er bare piss i trynet hans, basically. Ja, det er, altså, tenk å få fire på romertall ned hele karakterhistorien. Ja. Det er unødvendig. Dårlig gjort. Han burde fått en annen form for vurdering. Ja, sant, ja. Sant. Og jeg skjønner ikke hvorfor det har gått så lang tid. Fordi at, altså, hvor lenge har ikke alle med disabilities gått på skole? Ganske lang tid. Og vi som går på Framnes hadde jo eller to. Og de får jo, og vi som gikk på friskolen også, og hun får sikkert ikke vurdert. Og det er jo helt feil, for hun stiller opp, hun er på skolen hver dag. Hun er å hjelpe til med, hun gjør basic matte, hun gjør basic norsk, hun lærer tegnespråk, ja. Altså alt mulig, altså, det er bare oppgitt når jeg leste den saken, og jeg tenker meg hvor oppgitt han faren var da. Som gutten sin som bare får da vittmål når han gikk ut og bare sånn, ikke vurderte han bare, det er for noe. Så det er litt, ja, litt seriøst tema, men hvordan ville du vurdert det da? Jeg vil gitte deg noen andre grunnlag å gå etter, liksom. Du trenger ikke, altså, selvfølgelig kommer ikke den der fyren her til å ha, altså, tenkte du at han skal sitte der og analysere samme tekst som deg? Ja, han kommer jo ikke til å sitte og ha en norsk tentamen med oss. Det han sier jo seg selv. Ja, sant. Så da er det på en måte ikke nødvendig å, ja, vurdere han på samme grunnlag. Så du må bare finne noe annet, da. Ja. Og det bør jeg tatt til betraktning, egentlig, for begynnelsen av at, ja, han har Down-syndrom og, han kommer ikke til å være på like linje som de andre da, når det kommer sånn, eller når det kommer sånn skolemessig da. Men det er jo akkurat sånn, de som har lese- og skrivevansker kan jo for eksempel bli fritatt i sidemål, sant? Til og med de med minor disabilities blir tilrettelagt for, men alle altså de som har major disabilities da, de, ok, det kan bare være her. Men det skal ikke bli vurdert, men det må bare være her allikevel. Ikke vitsen da? Ja, det er veldig rart. Ja. De burde hatt et helt annet opplegg enn de andre, så det blir puttet på siden, og så kan de gjøre noe annet. Ja, ja, men de blir jo da, men ja. De får ikke noe ut av det. Ja, ja, det er det. Så det er jo bare, eller de får ikke noe på papir da, men det er jo sånn, det er jo mange av dem som kan, mange av dem, hun ene jeg snakket med da, det, hun sa at det er rett og slett noen som kan lære noe av datteren min, for hun stiller opp, hun gjør akkurat det hun skal, og har ingen bekymringer, og stortrives, sa hun. Ja. Så det er absolutt noe du kan lære av dem. Så det var egentlig mitt litt seriøse tema. Ja, ja. Så Jonas, nå har vi hetset deg ganske mye på den podcasten her. Kjært deg. Ja.
Nei, det er ikke fortjener den jævla. Jeg satt opp prisen på Grandisen, bro. Tror du ikke jeg sitter der med fra, du, høygafla 64 fucker. Kroner til 72 gikk pepperoni Grandisen. Og lever på steiboksen i Østse, da gikk ned 4 kroner. Meg og Elias var på butikken i sted. Den Coop-en rett her borte. Ja, den er blitt dyr nå. Holy shit, jeg går ikke på den Coop-en lenger. Det var chips for 67 kroner, tror jeg. Det er helt insane. Og den var nedsatt på sånn 40%. Og da var det sånn 44 eller noe sånt. Hva det, chips da? Det kan, potetgull, et eller annet sånt. Helt vanlig. Det er mest sånn. Ja, jeg så det. Jeg skulle kjøpe chipsen i dag. Bare sånn her, det koster 24 for en uke siden. Nå koster den 38 liksom. Det er bare helt absurd. Helt sykt. Ja. Jeg leste meg litt opp på hvorfor de har satt opp priserne. Og det er for å unngå mega-inflasjon, ja. For at folk har brukt så masse penger de siste årene. Men goddamn, folk dør jo. Eller, ja, privatøkonomien da dør jo hinsides, ja. Men det er jo, altså, folk, altså det kommer jo enda opp til å koste Norges stat enormt mye mer penger enn hvis de hadde fjernet taksten på mat. Ekte fuckers, altså. Jeg tror ikke det er på Stortinget etter. Kanskje de får sponsa mat? Etter bare kantino på Stortinget. Gjer så faen, vet du. Ja, men der er det karbonader med bærene, ass. Ja. Hver dag. Hver dag. Sitter med fuckings hummer og bare... Ja, noen av deg... Få det opp, bro. Få det opp. Noen av deg hadde sikkert gått av å ete litt mindre, også. Ja, 100%. Bare ser en alenemor med tre unger. Fuck you! Øk prisene, bro. Absolutt alt. Går inn på Dressmann XXL med en hummer i neven og en cola i venstre. Altså, en hummer i høyre og en cola i venstre. Ja. Jeg er jo ikke kødde engang. Nei. Fuckers, altså. Ja, det er de fuckersene som du ser på fucking downstairs i Bergen som sitter og sniffer cola på doen der. Det er de som jobber på Stortinget. Ja. 100%. Ja. Det er som bare 18-åringer der. Og så to menn i dress. Det er stortingsrepresentantene. Jeg elsker å være i Norge. Åh, du går i norsk. På downstairs. Ja, på downstairs. Det er så råten plass, altså. Herregud. Du vet at det er bare 18. For det er 18-årsgrensa, sant? Ja. Så det er eneste sånn klubben som er for 18 i Bergen. Så det er liksom bare 18- og 19-åringer og menn på 40 pluss. Ja. Det er ingenting annet. Alle andre går jo en annen plass, vet du. Det er krise. Og fotball nå, herregud. Nei. Nei, jeg skal ikke bli lov. Jeg skal ikke være lov. Ja. Fokus. Har du lyst til å skyte i noe? Er det noe som er på hjertet ditt? Bare sånn, faen, det hadde vært gøy å snakke om. Eller Elias, for den del. Ja, Elias, har du noe? Du contributer jævlig lite til episoden, altså. Det var rett før alle lydene røk, da. Det går veldig fint. Er det noe du har lyst til å høre og snakke om? Er det noe? Hva som helst. Yeah. Hvorfor er LeBron James goaten i din egen? LeBron James, han er best fordi han skårer mest. Han har skårt mer enn Jordan, sant? Folk mener Jordan er best, men LeBron er jo bedre. Hvis du ser på statistikken også, han er jo egentlig bedre. Det er bare at Jordan er mer ikonisk. Så simpelt. Hvem? LeBron James. Hvem bryr seg om basket? Dette er fotballpodden, eller ingenting? Ok, vi klipper det ut, Elias. Nei, vi kommer ikke til å klippe det ut. Thiago Silva, ja, men det er ingen som vet hvem Thiago Silva. Thiago Silva er the GOAT. Urelevant. He's my captain. Ja, men grunnen til at jeg synes LeBron James er det godt, er fordi han tegnet Bart Simpson på Instagram-storyen hans, og jeg synes det var noe av det morsomste jeg noensinne har sett, for han lagde en sånn svært hode på Bart Simpson, og han bare skrev kjød. Og sånn, sorry bro, I made your big ass head. Ja, men det er sånn, han er så goofy. LeBron James? Ja, LeBron James er mad goofy, bro. Han er goofy, men jeg digger han. Le Cap. Jeg synes det er digg med litt goofy folk, jeg. Så er det det at han lyger på seg veldig mye ting også. Åh, som hva da? Nei, du vet, LeBron James, han eier jo en liten del av Liverpool, sant? Det stemmer da. Og så blir han liksom spurt på sånn her, ja, hva spillere er du liker best? Og han bare snakker rundt, han har jo null peiling. Bare sånn, yeah, it's a great team, I've been supporting them for a long, long time now. Bare sånn, han har null peiling. Han bare snakker der, jeg vet. The dude Darwin Nunes, he scores a lot of goals. Yeah, he's our best striker.
husker, når han snakket om The Migos, og bare sånn, yeah, we listened to them since way back, og så sa han et årstall, og det var før de begynte å lage musikk. Ja, det husker jeg. Det husker jeg. Han kom ut på TikTok-pagene. Nei, så derfor er han i mine øyne The Goat i hvert fall. Tenk om LeBron James måtte lyge om ting. Sånn faktisk, kan du ikke bare fortelle det? Men du er LeBron James? Altså, du trenger ikke forsvare deg engang, du er bare LeBron James. Tenk å bare lyge om det. Altså, kom opp da, du er LeBron James. Altså bare sånn, ja, hva hører du på da? Nei, hva var det hette? Migos? Ja. Ja, og så bare, nei, jeg har hørt på Migos i 45 år. Ja, nå stiftet de da. Nei, 30 år siden. Nei, men jeg hørte på det før det var en ting. Ja. Hørte på det før jeg var født. Nei, ja, jeg hadde lunsj med Michael Jackson her om dagen liksom. Altså, det er... Ja. Jeg finner opp det der Marcus Rashford-klipp også. For han har kommet med en sånn her quote, og LeBron James bare sånn, yeah, that's my favorite saying, that's my favorite saying. I've been saying this for years. Han kommer alltid inn og bare sånn, han skal alltid one-uppe. Han skal alltid one-uppe. Ja, det er det jeg liker med han. Ja, kanskje vi skal pisspreik med LeBron James, da det får på The Goat. Ja, men han kommer til å komme med, man, I've been listening to y'all since 2019, y'all have been the greatest. Det er ikke kjedd engang bare nei, nei. Yeah, I've been listening for a long time. Yeah, I've been a big fan. Nei, må det. Tenk å ha hatt på The Goat. Altså, hatt et rom. Og så bare de beste fra alle sporter. Sånn fotball, amerikansk fotball, tennis, baseball, hockey, ja, baseball, alle. Og så bare hatt en samtale. Det har vært veldig interessant, ja, egentlig. Veldig interessant. Ja. De har jo prøvd. Altså, de har jo hatt noen sånne episoder ut på YouTube der de har med fotballstjerner fra England og ja, men ta basketballspillere og alle the greatest of all time liksom. Men hadde jo vært fucked da, for at ja, ja, engelsk hadde jo ikke vært på bordet. Nei, det var det da. Men hvem er den beste idrettsutøveren of all time? Jeg vil si Ronaldo. jeg putter det på Messi. Men ja, jeg er egentlig større Ronaldo-fan, for jeg liker mentaliteten til Ronaldo bedre. Men ja, Messi er bare Messi. Ja, jeg synes Ronaldo er mer komplett. Det er det som skiller han litt, okay, fra Messi. For han har god fysikk. Du kunne putte han i basket, sant? Han hadde vært ganske decent der også, sant? Kanskje. Men det er kanskje litt dårlig eksempel. Men hvilket selvfølgelig er ballsport. Han kunne klart seg bedre enn for eksempel Messi. For fysikken er der, mentaliteten, han er bare komplett. Ja, som en sånn ren idrettsutøver. Ja, idrettsutøver liksom. Ja, ok. Ja, okay. Da ser jeg det. Ja. Ja. Ok. Jeg sier det er en sånn triathlon idrettsutøver som bare sånn, åh, hvorfor sier du ikke han er? Han har jo vunnet alltid sånn triathlon. Han kan jo svømme, han kan springe. Nei, men du trenger ikke tenke ikke sånn hvem som har vunnet alt heller. Men hvem som liksom er mest ikonisk. For når du nevner noe liksom sånn, altså du kan jo nevne Mike Tyson for eksempel. Men sånn, hvis du sier boxing, så tenker jeg med en gang, nei, det er Muhammad Ali. Ja, ja. Hvem tror du har vunnet en fight med deg to? Mike Tyson, 100%. I sin prime vær? Ja. Ja, da tror jeg Mike Tyson. Ja. Han bare raw dog, han tror jeg. Ja. Jeg tror faktisk han hadde bare hjult han, ja, så jævlig. Han er så kraftig, han er så bol. Ja, altså, det er greit. Muhammad Ali er the goat. Og han, Mike Tyson har jo sagt det selv også. Mm. Men jeg tror han hadde bankt han så jævlig opp, ass. 100%. Ja. Ja, det er nok mer, ass. Det er sånn, så jeg tror Messi hadde... Sprunget rundt de gamle forsvarskjempene også. Ja. For det er et modern game. Og så jeg tror ikke Pelé hadde hatt sjans i dagens fotball. Nei. Nei, men ting, altså, det er jo sånn, så det samme det der med at LeBron kom til å ta over rekorden til Kareem. Alle hyllene. Ja. Ja, og han spilte når? 1980. Ja, sant. Det var tulleliga. Back in the days. Det var jo ikke sporten liksom, sånn som han er nå i dag. Altså, det var jo, men det er jo ikke 100%. Altså, de som Pelé spilte imot var jo farmers, basically. Ja, sant. Ja. Så det er greit du har skått. Det er greit du har skått. Har du fått med deg at hver gang noen nærmer seg rekorden hans, så blir det oppdatert? Ja, ja, ja. Det er så morsomt da. Ja. Han bare spåner 40 mål. til og med etter han dødde, ja, så ble Instagramen så oppdatert med sånn 80 mål eller noe sånt. Jeg synes det er jokes. Men ja, men det er sånn, ja, Pelé spilte mot, ja, roadworkers og farmers liksom. Og ja, i dag er det sånn, du trener så mange år av livet ditt for å bli best. Ja, men du får så mange flere menn som kommer inn i bildet og som lærer deg taktikker, hva du skal spise, hele pakka, legge ut plan for absolutt alt. Og så har du også på en måte
data entries fra alt annet fra før, så du kan lære deg alt, basically. Ja. Så kunnskapen er mye større enn nå, liksom. Jeg vil påstå at hvis du blir tatt opp fra du er 5 år, så kan du bli profesjonell i absolutt alt. Ok, ja, jeg støtter den påstående. Vil jeg, ja. Jeg vil si noe trenger du på en måte fysikken til, da. Hva da? Jeg vet ikke. Er du... Jeg sier ikke at du skal bli best i noe, men du kan bli profesjonell i noe. For at, for eksempel, ja, for eksempel hvis du skulle ha, hvis, med din fysikk, eller dine gener, så han, hvis DK2 hadde vært svømmer, så hadde han lavere han vunnet, for han er bredere enn deg. Ja. Sånn er det bare. Ja, ja, men det er det jeg prøver å komme frem til, liksom. Ja, men jeg sier ikke at du hadde vært best, men jeg sier at du kunne vært profesjonell. Ah, fair. Spesielt i sånn snuker, eller sjakk, eller ting som ikke er, ja, det, ja, fysisk. Ja, det, ja. Det er fun, jeg gikk faktisk på sjakk i sånn 3 år, 4 år. Damn! Ja, så jeg... Hva er chess i lowen din? Det er ikke så høy, det er rundt sånn 1500-1600. Ja, det er decent. Det er decent. Decent. Men det er litt gøy å spille mot folk som er sånn veldig gjennomsnittlig. Ja. Og så, hvis du kan litt sjakk, så er du mye bedre enn de. Ja, ja, ja. Da vinner du alltid. Og da ser du ut som en proff, sant? Jeg er jo ikke supergod hvis jeg spiller mot noen som faktisk kan sjakk, sånn skikkelig, sant? Men det er bare så gøy. Hvor mange moves pleier du å tenke ahead? Sånn, max 3-4, kanskje. Ok, ja. Spørs jo litt på situasjonen, selvfølgelig, men... altså, jeg var med på litt turneringer da. Vant sånn 300 kroner her og der. Oi, det var veldig gøy. Og jeg savnet det egentlig, for det var veldig lite miljø. Men problemet var at jeg var en av de dårligste når jeg spilte i klubben min, sant? Så du spilte jo bare de samme, du møtte de samme på alle turneringer. Så du tappte... Jeg var ikke nederst, men jeg var sånn midt på treet alltid. Så når jeg hadde kommet opp til en viss gruppe, så klarte jeg aldri å vinne noen premier, sånn at det bare sluttet det, ikke sant? Ja. Men det var et tidspunkt der jeg bare leste masse bøker om det, og sjakk var interessant. Damn. Perfekt. Ja. Perfekt. Jeg ser ikke ut som den typiske sjakkspilleren, men jeg... Nei, men det er veldig mange som ikke ser ut som de typiske sjakkspillere, altså. Ja. Jeg synes sjakk er gøy, men ja, det er ikke helt for meg. Jeg har ikke tålmodigheten til det. Nei. Du da? Nei, sånn... Har du spilt sjakk før? Nei. Aldri. Har du aldri spilt sjakk? Nei. Damn. Altså, de ja, men det er sånn bredt spill, kort spill, sånne ting som så det er ja, jeg synes det er så kjekt, jeg. Ja, men jeg klarer ikke. Det er ikke for meg. Det er faktisk et kort spill Carl er veldig god i, eller som han har vært med på, og det er Uno. Det er jeg så overhovedet ikke god på i det hele. Nei, det er noe annet, men du har i hvert fall vært med på det. Uno, ja, ja. Uno kveld hos Kristin, ja. Det er viben, ja. Kjære at Kristin og Nora og Olivia, de holder sikkert ikke på engang. Men Uno er jo litt, sånn, de fleste kortspill er jo litt tilfeldig. Fordi at, jeg skjønner at du må, det er jo litt strategi hvordan du spiller kortene dine, men du får jo ut tilfeldige kort. Så du kan få veldig gode kort da. Da har du automatisk mer vinnersynlighet. Ja. Så jeg er ikke helt fan av kortspill egentlig, men noen av det er ganske gøy. Med ekstra satisfaring å vinne med dårlig hånd da. Ja, ja, det er sant. Den følelsen er uslåelig. Nesten. Hva er ditt favoritt kortspill? Åh, vet ikke, jeg tror faktisk jeg aldri har spilt ferdig en runde med Monopol, ass. Nei, de tar flere dager. Det er Monopol på kort. Wow. Hvordan funker det? Det er sånn, du har eiendommer, og så har du cash, og så kan du liksom hjemme hus og sånt. Damn, kanskje vi skulle prøvd Pissbregg Uno stream. Da hadde det vært dritmorsomt, holy shit, da hadde det vært morsomt. Kjøre sånn der watchlong, og så vi spiller Uno, så bare snakker vi. Damn. Ja, det kunne vært gøy. Business er det. Men også fått kameravinkel på bordet. Også kameravinkel, ja, på... Åh, når vi får 3 kamera. Ja, da gjør vi faktisk. Ja, men da må du ha en sånn tosk i hjørnet som sitter og kommenterer ting også. Ja, ja, ja. Og sånn, nå kommer Carl med et sånt uvanlig trekk her. Hva er det han gjør? Sette spillet i fare! Tristan hopper inn. Carl legger +4. Sånn. Carl mister buksene. Ankara Tristan. Bare +4. Weapon of mass destruction, ass. Holy. Nei, jeg vet ikke. Uff. Hvor langt har vi kommet nå? 50 minutter? 52 minutter. Nei, cirka 50 for vi litt om og menn her og her og der. Så det går fort, ass. Det går fort. Det går veldig fort. 25, kanskje. Nei, ja. Altså, når vi snakket om musikken din, når vi var ferdig å snakke om musikk, da hadde det gått en halvtime. Oh, ja.
Så det er det jeg sier, altså, alle gjestene kommer her bare sånn, hva skal jeg snakke om i en halv time? Og så har det gått en halv time, og du bare sånn, jeg vil snakke mer. Så, er ikke. Hva mer hadde du til mus? Det er jo egentlig musikkepisoder, fordi at man har jo på artisten liksom, av alle artister. Det var jo liksom Elias Emerov. Musikk, ja. Ja, nei, det er du som er artisten av alle artister. Artist. Han skjønner ikke vits. Nei, nei, nei. Ok, vi klipper ut Elias. Ja, klipper han ut. Hæ? Klokk? På intro? Ja. Jeg har på med headset, så hører jeg bare mikkene, vet du. Så jeg hører så vidt Elias. Det er sånn støy litt borti her. Kunne du hoppet på en sang med Vassengutene? Det hadde jo vært interessant. Ja, jeg sier ja på det. Du kunne fått en flow på Vassengutene? Ja. Faen, ass. Ja, bare sånn her. Jeg har veldig lyst til å bevise det, men vi kommer til å få copyright strike. Men jeg fikk, vet du hva, det er det dummeste jeg har vært med på hele mitt liv. Har du hørt ringetonen til Carl? Nei. Ok, men det er en, det er et klipp på YouTube som er en keys, som en arabisk keys, og filmer en Nokia-telefon som ringer. Ja. Og den ringetonen, den YouTube-videoen har han tatt inn på sin telefon. Ok. Skal jeg bare spille den av? Jeg spiller den av, jeg vil faktisk høre det. Men bare kutt det. Ja. Og så skal jeg fortelle resten av historien etterpå. Ok, så casen er da, nå har vi akkurat spilt ringtonen, men kanskje gjør det. Fordi at vi gjorde en episode, og den ble copyright striket. Oh, den der ble copyright striket. Så ja, det er det sykeste. For jeg fikk lastet opp videoen, sant? Og så tenkte jeg bare sånn, ikke noe mer på det. Så når det tar litt tid å rendre videoer på YouTube, så jeg lastet den opp, gikk og la meg dagen etterpå. Så begynte jeg heldigvis tidlig på jobb da. Så var det sånn her, vi har flagget eller du har fått en copyright strike på videoen din. Jeg bare, hva faen? Og så kommer det opp sånn der arabicringtone.exe fra en sånn der kanal som bare er sånn helt random. Jeg bare, hva er dette for noe? Så bare, vil du kutte audioen? Vil du bytte ut med noe lignende? Så tykker jeg bytte ut noe lignende. Så kommer det sånn, jeg bare, ok, da kan vi bare ta det vekk. Ja. Så det er sånn 10 sekunder som bare muter i den videoen. Apropos copyright, noe jeg så, det er det at NFL, det er copyright på selve ordet Superbowl. What? Ja, så sånne firmaer og sånt, de kan ikke si ordene Superbowl uten å få copyright på det. Tuller du? Nei, det er helt sant. Det er sykt. Ja, det er en fordi, what? Ja, jeg skjønner ikke hvorfor. Fordi det ødelegger jo bare, altså du får jo på en måte ikke promotert det da. Altså så folk sier bare the big game. Ja. I stedet for de kan ikke si the Superbowl. What? Så må jeg kutte hva du sier Superbowl nå? Ja, altså, jeg mener, vi tjener jo ikke på noe. Men hvis vi hadde tjent penger på det, så måtte du ha gjort det. For vi har ikke rettighetene til å si Superbowl. Det er litt dumt. Ja, det er noe. Det er veldig dumt. Jeg forstår det på sangtekster, og på melodier og sånt, og på kunst, men bare et ord? Ja, men, ja, altså, titelen på en fotballkamp. Ja, men det er jo ikke det heller. Det er jo bare, nei, ja. Og vet du hva? Jeg skal copyrighte noe. Hva? Nei, bare finne på en frase. Yeah. Kan noen si, kan noen folk si fair? Copyright fair. Jeg skal copyrighte fair. Eller hæ? Jeg skal copyrighte hæ. Kan noen si hæ? Skal jeg ha pengene dine? Du kommer til å bli rik, du. Ja, altså, det er beste business-ideen jeg har hatt på en stund. Ja, det tenker jeg sånn her. Hvor er den motherfuckeren som lagde Happy Birthday? Fordi han må ut igjen. Spam. Ja, holy. Hva er verdens mest spilte sang, tror du? Utenom Despacito. Eller verdens mest sunge sang? Det må jo være Happy Birthday. Ja. Det er jo nødt til å være. Jeg vil poste det. Sommerlaks. Ja, en karpelåt. Det er verdens mest sunget. Ja, tenk copyrighten på da. Holy. Ja. Jeg lurer på hvem som eier det. Det er jo oddsen på at du melder deg på UKM og synger Happy Birthday. Det hadde vært så jævlig morsomt. 1-5. Jo, come on da. Gjør det nå, faktisk. Det er ikke oddsen på at du gjør det. Jeg skal filme det. Jeg skal filme det. Greit, 1-5. Ok, 3, 2, 1, 2. Ja! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Nå har jeg sprengt mikken min, tror jeg. Holy. Er ikke jeg for gammel til å være på UKM? Nei, du er ikke da. Du er bare for gammel til å bli sendt videre. Hæ? Du er bare for gammel til å bli sendt videre.
Men påmeldingen slutter neste veke, så vi må kjappe oss. Hvor tid er dette da? Dette skal jeg se. Vet ikke, du. Hæ? Pissbrekk meetup på UKM. Ja, men hvor er det? Det er Øystehallen eller Noesundhallen. Hvor tid, hvilken dato er det? Kan du få telefonen deg, så kan jeg google. Det er så bra å få på kamera. Søk bare UKM. Yes. Dette er gamle, bra content. Her er gamle telefonen min. Har du knust den? Ja. Damn. Jeg hadde den i 3 år og knuste den ikke. Elias hadde den i 3 måneder og knuste den. UKM. Typisk Elias. Kvam. Hvis det her koster penger, så får du ikke penger. Du er 20, sant? Hvor tid? Det er mellom 13 og 20 år. Søndag 5. februar. Nei! Da er jeg 21. Vi er for sen. Hæ? Vi er for sen. Da var han jo på søndag. Nei. Man er fulle 21 neste søndag. Så da er jeg for gammel. Ja, men det er videre allerede. Åja. Ja, men du, vi finner bare annen kommune. Vi kan gjøre det bare godt. Jo, UKM. UKM Samnanger. Samnanger. Du skal i hvert fall være på en UKM. Et sted. Vi finner et sted. Stord. Sikkert. Lørdag 11. februar. Vi stikker til Samnanger. Samnanger barneskole. Nå på lørdag. Faen, jeg kan ikke. Nå på lørdag. Faen, jeg kan ikke. UKM... Bergen. Ja, Bergen. Nei, faen. Der er det mange folk som ser ja, på. Ja, der er det mange. Åh, fytti. Fredag 24. Yes, du, der er vi liksom. Ja, jeg er med. Påmelding. Påmelding. Er det kødd? Nei, du har sagt det. Det er ikke kødd, ass. I Åsane, det er Åsane. Ja, jeg kommer på. Jeg skal melde opp på Karl etterpå. Og så, da må jeg ta fri den fredagen. Men da gir jeg meg glede. Da skal skje, liksom. Jeg får vondt i magen bare å tenke på det. Du, da blir det sånn. Og jeg skal synge happy birthday. For at 200. Og så, vi melder oss på som Pissbrekkpodden. Ja. For å klarte, sant? Nå skal Pissbrekkpodden Carl fra Pissbrekk. For jeg er for gammelt å være med, sant? For jeg er 21. Ja. Det er jo jeg også. Ja, men vi sier bare vi er 20. Kan du gjøre det? Ja. Du, det, altså, hvem faen, som om du går videre til landsdekkende finale for at du det synger happy birthday. Jeg kan spille piano til deg. Vi kan gjøre det i lag. Skal vi gjøre det i lag? Det er så goofy. Eller skal du rappe problembarn eller noe sånt? Ja. Det blir happy birthday, for da glemmer jeg ikke teksten. Åsane kulturhus. Ja. Det er sånn 15 minutter å gå under der jeg bor. Ja, vet ikke hva, lett. Jeg kommer. Lett. Jeg har sikkert jobbhelg, men jeg tar bare fri fredagen da. Også ja. Fordi at Anita skylder meg en frivakt. Vet ikke hva, du. Ja, da. UKM-pokal. Siste året han kan være med. Ah, shit meg. Ja, så jokes. Jeg må vel da. Skal vi inn på fucking UKM? Det er så skambra. Oh, vet ikke hva, det er noe av det beste. Altså, jeg har hittet en odds på 500 på, jeg kan ikke si hva det var, jeg kan fortelle det av kamera, men det er noe av det sykeste, men dette topper kako, altså. Dette... Hvorfor sier jeg 5? Jeg skulle ikke bumpa noe. 5 er alt for lite. Det var Lavrand som kjørte personen. Bro, ta 5 da. Kom an, ta 5 da. Ja. Sorry, Carl. Da kommer det til å bli tidenes TikTok-klipp. Ja, fair. Åh, ok. Ok. Neste tema. Nei, nå klarer jeg ikke å komme på noe annet. Skal bare synge happy birthday på UKM? Ja, hva skal jeg synge happy birthday til? Deg selv? Hei, jeg hadde bursdag sist lørdag, så jeg har egentlig ikke lov å være her. Men jeg er for likevel, for jeg fikk ikke en bursdagspresang. Ja, genialt. Jeg kommer inn og bare sånn. Ja, er det noen her inne som har bursdag da? Og så bare, alle reiser jeg og bare... Kan du være i bakgrunnen og kaste på noen adlibs eller noe sånt? happy birthday. Jeg skal tenke på det. Vet ikke hva, da hjemme. Men tar, du går inn i salen, og så sier du til konferansieren at jeg ikke annonser hva jeg skal synge. Bare sier at jeg skal synge. Og så kan vi sette deg på et track. Og så bare sånn, fuck, jeg har glemt teksten. Og så bare sånn, er det noen her inne som har bursdag i dag? Og så hvis det er ingen som sier, så kan jeg bare, ja! Alle der som sier, og så tar vi en happy birthday. Og så blir det, Men er det her sånn
folk stemmer videre på? Ja, ja. Eller er det sånn judges? Nei, det er liksom? judges. Ah, ok, ja, da kommer jeg ikke videre. Tenk om han hadde gått videre da. Tenk om han hadde gått videre. Da skal du på verftet og spille for noen tusen folk liksom. Happy birthday. Dette skal jeg dokumentere. Men da kan vi lage Åsane-vlogg. Fair. Vet du hva, da gir vi faktisk. Ok. Se på da. Fy faen. Tenk. Det er så goofy. Kan være fredag 24. februar med mellom på etterpå. Eller kan du fikse imens? Okay. Ja. Mellom på pisspreik Carl. Bare Carl Egenblek. Men hva er konsekvensen hvis han velger å ikke gjøre det? Hvis han backer ut? Nei, du kan ikke backe ut. Nei, ok. Fordi jeg har jo lekt oddsen litt før, når jeg er på ungdomsskolen spesielt. Og det er sånn, hvis vi ikke gjorde noe, så ble vi slått i ballene da. Åh, nei, det, her har du ikke lov. Du kan ikke back ut. Da mor seg Birgit. Det gjør du ikke. Jo. Nei. Nå har jeg sagt det. Da kan du ikke back ut. Jeg skal ikke back ut. Nei, men det er sånn, når man hadde oddsen på fremdelsen og sånt, det var sånn, du bare backer ikke ut. Altså, hitter du odds, så hitter du odds. Sånn er det bare. Det er sånn det skal være. Så det gjør det. Ja. Nice. Så du stoler såpass på boysa. Trenger ikke ha noe straff. Åsane Kulturhus. Ta turen til Åsane Kulturhus 24. Det var sånn at det kommer sikkert å komme masse sånne kids, vet du. Bare sånn, det er jo Carl Jo for pissbrek. Happy birthday. Men jeg skulle tatt en annen sånn, noe sånn Careless Whisper eller noe sånt. Men kommer ikke dit til å bli dritpiss på at vi bare kører til? Jo, det tror jeg. Nei. Men du vil se, det er litt av det er litt av humoren med det. Ja. Ok. NPC performing. Ja, så de kommer. Ja. Du kommer inn sånn, og så begynner du bare å synge. Du sier ingenting mer. Nei. Bare ta på det dresset. Bare pynt deg skikkelig, liksom. Bare gå all out, og så bare sånn. Happy birthday to you. Ja, det her blir så dumt. Dette blir så fucking bra. Dette klippet skal ut i morgen. Det går rett på For You. Det er faktisk okay. Dette blir faktisk helt sykt. Ja. Kommer til å få beskjed av UKM. Dette skjer faktisk ikke. Jeg kommer til å få en egen mail fra Bergen kommune. Gutta, dette her er ikke greit, ass. UKM skal være liksom ung kultur møtes. Dere er jo fan hobos. Jeg kommer til å få en mail. Og så åpner jeg mailen, så er det bare mann som sikter med en hagle. Og deg. Det er bare det som kommer til å dukke opp. Vi kommer til å få hatmeldinger før vi dukker opp der. Den e-posten vår har aldri vært så full, skal jeg lovare. Bergens fylkeskommune, våg deg. Det verste av alt er at jeg er 21. Jeg er liksom for gammel. Man kønner sånn sånn her. Det er jo fryktelig vanskelig. Ja. Ja, men du kan bare si at jeg er topp til oddsen, ass. Og det er bare, ja, det er greit, det er greit. Herregud. Kan du gå i kjole? Nei. Odds nei, nei. Vi må ha et ordentlig antrekk. Vi må ha et antrekk. Jeg går ikke i kjole. Jeg har en kjole på rommet. Nei, det skjer ikke. Ikke spør meg hvorfor jeg har en kjole på rommet, by the way. Men jeg har en kjole på rommet. Men ja, du må ha en skikkelig outfit. Ja. Kommenter hva Carl skal ha på seg på UKM. Jeg synes jeg skal putte på noen chains og noen grills eller noe sånt. Det hadde vært dritmorsomt. Og så du kommer da så hype man Elias med basketball og så sånne der caps på snei. Og jeg står og filmer hele greia og bare sånn, yeah. Vi får noen kids på noen sånn BMX bikes i bakgrunnen. Ja. Jeg kan sitte og spille Subway Surfers nett ned forbi også, okay? Ja. Så folk som ser på. Du kan bare happy go shawty, it's your birthday. Ja. Nei, jeg gleder meg. Da blir faktisk dødsfett. Ja. Jeg vet da, den går bare i kjennsparamodus. Det er bare ambience for audiensen. Fokus. Nei, nå ble jeg med skikkelig. Da blir første live happeningen til Pissbrek. Noen må livestreamer også, det er sånn faktisk. Nei, jeg kommer til å livestreamer deg på TikTok-content. Altså, jeg får bare, hvis Elias vil være med, så kan du hjelpe meg å filme og sånt. Lett. Insane. Det er sikkert på kvelden i tillegg, så du har sikkert ikke skole eller noe sånt. Jeg har aldri opptrett på en scene før, jeg. Så det blir første gangen også. Kødde du? Nei. Har du aldri stått på scene eller noe sånt? Ikke på skolesammenheng, jeg. Men altså, da står det jo bare der. Da har jeg aldri sagt noe på en scene før. Har du ikke sånget i kor eller noe sånt heller? Nope.
Så det her blir første gang jeg, altså, jeg vet ikke om jeg har sceneskrekk eller ikke. Jeg vet jo faktisk ikke. Åh, jeg kondolerer. Ja, same. Så det her blir dritskummelt. Holy. Ja. Jeg gleder meg, ass. Det blir faktisk dritbra. Ja, for dere kanskje, ja. Du kan gå med sånne oppblåsbare dinosaurdrakt. Bare gå all out på. Jeg har ikke jeg fått nok nå, he? Vet du hva? Jeg må kanskje bestille en pisspreg på den hoodie. Så kan du gå i den, ja. Det er faktisk veldig god PR. Ja, så, gjør det. Og så kan vi ringe HF og bare sånn: ja, det er ungkulturmøtes. Jeg kommer til å dukke opp i BT, jeg. Ung bozo på en scene. Jeg kommer til å være på forsiden. Ung mann skutt på Åsane kulturhus. Ung mann drept av tomater kastet fra publikum. Ja, det kom til å være noe sånt. Jeg skulle til å si noe enda verre, men holde det PG. Nei, det er PG. Ja. PG. Peggy 3. Ja. Peggy 18. Nei, fair. Jeg trenger ikke ha. Meg går ikke like hasse og Lavran. Lavran har explicit content. Det har ikke vi. Ja, veldig explicit content. NPC på Spar. Ikke han ene kisen som helst å stå med den handlevognen. Han har så lite. Du ser bare, han bare ser bare sånn: hva faen har vi oppdratt? Hva er ungdommen i dag? Jeg er så oppgitt. Du står der bare sånn. Jeg får ikke til den vinken en gang, jeg. Nei, ja. Hvor mye har det gått øvd på deg, egentlig? Egentlig ingenting, vi bare gjorde det på sparket. Vi gikk inn på Spar, så tenkte vi. Vi kom på ideen spontant også. La oss lage en NPC-video. Se hvordan det går. Fordi at det er jo et par som begynte med det her. Ja. Og hun damo er helt sinnssyk, altså. Hun er dritgod på det. Sånn som du sendte meg i dag. Ja. Ja. Hva var det? Ja. Nei, det var. Er du klar for happy birthday igjen, eller? Ja, nei. Spar jo opp på en måte, ja. Du må begynne å øve. Ja. Husker du lyriken? Hva navn skal du si da? Det er jo det da, jeg må jo finne på et navn. Kan du si ditt eget navn? Happy birthday to you. Sikkert Albert eller noe sånt, ja. Happy birthday. Han ble finne et sånn skikkelig langt afrikansk navn eller noe sånt. Bare sånn Arne Leopold Eriksen. Happy birthday. Ja, eller sånn der Abobo. Ja, jeg tar den der. Ok, sånn til. Så bare jobb, ja. Ja, eller noe Asian shit. Vi hadde blitt cancelet så sjukt. Ai. Så du vurderte om jeg skulle synge den der Su heu piao. Su heu ja, om piao. Su heu piao vei feng xie hua xua ha. Bare begynner med da. Folk bare tror at det faktisk er sånn her Asian eller noe sånt. Er det ikke Asian, men bare snakker sånn her asiatisk språk. Bare står der bare: hvem er han? Hva gjør han her liksom? Jeg har bare funnet en scene, bare gått på. Det var det jokes. Nei, jeg skal late som at jeg er fra utlandet, fordi det skjer ikke at jeg skal komme inn her og snakke norsk. Hello, I'm Carl Black. Ja. Nei, men det blir fort. Skal jeg synge den på Skaus? Happy birthday. Ja, noe sant? Happy birthday to you. Ah, nei, jeg må finne en sånn fucka-sang, ja. Happy birthday to you. Gå helt italiano. Du ser litt italiensk ut, det kunne funke. Det er meksikaner, ja. Happy birthday to you. Du må komme inn med sånn der cowboy-hat. Jeg føler det hadde passet deg. Happy birthday to you. Jeg har Ola-buks også, hvis du vil låne. Som en stråhatt, jeg har mor hjemme. Og så sånn lang sånn. Du ser som han jodel-kidden, jeg. Det er jo da vi skulle hatt bare sånn jarlig. Ja, fair. Ok. Kommenter hva Karl skrev på UKM neste år. Det må bli tradisjon. Når du har gjort det en gang, så kan du gjøre det flere ganger. Ja. Nå spørs om du la meg på en men bare ligge på alle. Men bare sier du er 18 eller noe sånt nå, så kan vi gjøre det i 2 år til. Ja, fair. Og så bytte navn. Du heter noe annet for hver gang. Altså, for at hvis du bare går rundt om i ulike fylk, altså ulike, nå tar vi Bergen, så tar vi Ullensvang, og så tar vi Kvam. Ja, det funker. Ja. Fytti, så morsomt. Hvordan kom vi inn på den ideen, egentlig? Jeg vet ikke. Vi snakket om UK. Nei, jeg vet ikke hvordan vi snakket om UK. Sant? Autistpodden.
ADHD-podden, NPC-podden, Ohio-podden. Det er bare de negative ting på TikTok. Så det var en kis som kommenterte sånn, ikke alle trenger å lage en podcast. Kommenterte på sånn 5 videoer. Jeg bare sånn, det var ikke nok med. Hvis du kommenterer på 4 til nå, så får du rekord, skrev jeg. Ja. Det er sånn, det er jo noe annet når du går inn på selve brukeren vår og bestemmer deg for å kommentere en etter en etter en etter en. Det er noe annet når du dukker opp på For You-pagen din. Og så du kommenterer derfor. Men det er når du bestemmer deg for å bare spre hate på absolutt alle. Nei. Da er du goofy, bro. Og det jeg også ikke liker med sånn TikTok-kultur er når noen dropper noen musikk, så skriver folk sånn fire on mute eller yo peer, don't come out here eller noe sånt. Ja, men jeg synes det er så... Det er en sånn NPC-ting å gjøre. Jeg hater det. Oi, nå holder kameraet på å bli varmt, tror jeg. Oi. Kanskje vi må ta en liten break. Alright, we're back. Jeg måtte bare kjøre kameraet mitt litt. Hva har vi snakket om? TikTok-kultur. TikTok-kultur. Yes. Hva er trigger på det? Har du fått masse hate? Nei, jeg har ikke fått noe hate. Men jeg ser det på ting som egentlig ikke er så veldig whack. Det er bare ting som er... Ting som er bra. Får sånn fire on mute eller this is hard to listen to og sånne ting, sant? Ja. Det, jeg hater det. Jeg synes det, jeg skjønner ikke, fordi at vi også får en god del hate i våre kommentarfelt, men jeg skjønner ikke hvorfor folk gidder bry seg. Nei, det er sant. Ja, det er jo også en annen ting. Det er jo ikke... Fordi at det er sånn, på den samtykkevideoen da, så har vi 20 000 likes, og så mest likte kommentaren er Ohio Podcast, med sånn 200 likes eller noe sånt. Yeah. Det er noe annet når det på en måte er kontroversielt. Føler jeg da, hvis du kommer med noe kritikk, da er det noe annet. Men da er det sånn en annen video av bare oss to som sier noe morsomt, liksom sånn ikke morsomt. Bare sånn scroll videre da. Ja, hvorfor tar du tiden ja, til å kommentere ja. Det, jeg så det var en key som kommenterte i dag. Bare sånn, ha det hvor er så morsomt. Det kommer til å bli tjener ikke rik på dette. Jeg bare sånn. Og så kommenterte han 2 ganger på samme video. Ja, jeg så det. Men jeg bare kommenterte tilbake med samme sarkasme. Bare sånn, å tusen takk. Takk for at du mener det. Det er så snilt av deg. Det fikk jeg med meg. Men ja, så like, goddamn, det er, altså, det vil alltid være haters. Men det er bare spesielt på TikTok. Fordi de er så unge i tillegg. Og så er det det at når de skriver hate, så får de clout på en måte. Altså, du får mer likes hvis du skriver hate enn hvis du skriver noe positivt. Det er jo derfor kids gjør det, liksom. Ja, nei, jeg ser den. Så jeg synes det der forslaget med at folk må logge inn med en bank-ID på sånne sosiale medier og sånn for å kommentere ting. Det synes jeg er klasse egentlig. For da kan du ikke skrive hets. For da vet alle hvem det er. Er det et tema opp for debatten? Ja, det er folk som har kommet og sagt sånn her, altså, folk sprer så mye hat, sant? Men folk kommer ikke til å spre hat hvis folk vet hvem det er. Det er et veldig godt poeng. Det hadde jeg ikke tenkt på. Nei? Så hvis at du bare, bare logger inn med en bank i det. Damn. Det må de innføre, rett og slett. Det er for bra. Ja, men jeg synes det er klasse ting å komme den, for det er sånn, det er ikke så mange som tør å skrive hets eller ting på Facebook da, med mindre enn redneck. Nei, altså, folk bruker jo burner-accounts. Ja, ja. Altså, det er jo ikke snakk om. Altså, hvor mange av de som skriver hate til oss har jo Hitler som profilbilde, liksom. Ja, det er helt psycho. Eller hate er helt sånn aperunk. Eller, ja, eller Andrew Tate-fan og sånne pissende. Ja, og ting som jeg ikke har lov å si på denne podcasten engang. Nei. Så, ja, du ser, burner accounts. Wow. At alle må logge inn med banker i. Men Altså, du kan ha andre kontoer, men hvis du skal kommentere noe, så må du logge inn med banker i den, liksom. Det var liksom det som var poenget. Så du kan liksom like video og share og alt mulig sånt med banker i det. Men hvis du skal kommentere noe, så trenger du banker i det. Wow. Men det synes jeg er genialt, egentlig. Ja, det er ganske genialt. Altså, det tar jo litt du kan ikke lure banker i den. Nei, for den er jo koblet opp til deg. Damn. Så alle over 16 kan kommentere, ingen andre. Nei, men jeg tenker, er du yngre enn det, så har ikke noe vete å kommentere heller. Ja, det er veldig sant, tenker jeg. Shout out, hun jente opp på live vår i går, forresten. Hun som sa at Pisspreg hadde hjulpet henne gjennom en tøff periode. Ja, det der setter vi, da varmer faktisk hjertet skikkelig godt. Så shout out, jeg husker ikke... Nei, jeg husker ikke hva... Fjell et eller annet. Ja, nei, det er noe sånt. Så jeg husker ikke navnet ditt etter moment, men shout out til deg. Vi tar det veldig til oss. Har du fått noen sånne feedbacks på at musikken din har hjulpet meg? Eller? Ja, faktisk. Det som var litt rart var at jeg har en fetter som går i 4. klasse, og han skrev det til meg etter EP-en. Tusen takk, musikken din har hjulpet meg gjennom masse tunge perioder. Og
jeg skrev jo selvfølgelig tusen ganger, men jeg klarte ikke å ta det helt seriøst, dessverre. Nei, litt liten. Ja, det var det. Men, ja. men jeg har fått kanskje liggende ting da. Ja. Så det, da blir jeg ekstra motivert til å holde på med det. Ja, ja, men det er sånn, når vi får sånne kommentarer, altså, ja. Det er vi bare enda mer motivert til å lage content. For det, som sagt, denne podcasten her er, ja, vi skal være litt seriøse, men, og litt useriøse, men det er jo, hvis du får glede ut av det vi lager, så er jo det bare superpositivt. Ja. Og hvis du i tillegg klarer å lære noe, så er det da enda bare positivt. Ja. Leav Karls på UKM, fy faen, det blir så bra da. Jeg gleder meg. Ja, jeg gleder meg så sykt faktisk. Jeg gruer meg. Boys at the Bergen, jeg gleder meg. Jeg håper så sykt det her går i glemmeboken noe, altså. Det kommer ikke til å gjøre det, det er sitt ting. Nei, det er det. Jeg skal, altså faktisk, da TikTok-klippet skal ut i morgen, jeg skal hashtagge driten ut av det, sånn at da skal hitte for YouTube-pagene til folk. Ja. Hva er det som bare du synger Happy Birthday på UKM? Åh, oh, men det er så genialt. Ja, jeg tror faktisk det kommer til å boomer ganske bra. Jeg håper det. Nei, det, altså det er jo noe annet å bli gjort det her liksom. Bare sånn, ja, greit. For da vet alle hvem du er. Ja, ja. Men er fucking Åsane, var det det? Ja. Åsane er kulturhus. Ja, og der er de seriøse. Der er det, for jeg var på sånn kurs, musikkurs der for 2 år siden. Og da, det var veldig mange flinke der. Spilte i band og alt mulig. Ja. Så de er seriøse. Ja, men altså, jeg tar jo plassen til noen. Ja, nei. De har åpen påmelding. Du har åpen påmelding. På første stagen så kan alle melde seg på. Absolutt alt. Åja. Så du tar ikke plassen til dere. Det er hvis du går videre. Men du går ikke videre for at det er judges. Nei. Og så har du har bare lov å sende så mange videre for hver kategori. Okay. Og så har du bare lov å sende så mange medlemmer. For jeg husker at jeg og søsteren min ble utelukket en gang. Åja, hvorfor? Jeg kan fortelle av kamera. Men korrupt, sier jeg bare. Korrupt. Men ja, vi ble sendt videre med band da. Så for at det er en annen kategori igjen. Og så sender de med kunst og alt mulig sånt. Kanskje det hadde vært enda bedre levert inn en tegning. Ja, det blir jo det, altså, med en gang jeg dukker opp, så kommer du til å stå for ung kuk møtes, basically. Ung kuk møtes. Ja, det er jo noe kultur i det jeg bringer. Nei, det er bare ung kukeri. Ja. Ungt kukeri, ja. Gud. Ung kuk møtes. Ja. Åh, kultur. Ja. Jokes. Da har vi noe mer å tilføre TikTok. Ikke ved bitches på TikTok. Det egner ingen. Altså, tips til ungdommen. Ikke være kuk på TikTok. Ja. Du, hvem er det som styrer den der Framnes-kontoen på TikTok? Ja, det lurer jeg på. Jo, noen må jo vite. Ja. Jeg tror det er Kristoffer, hvis han til oss. Altså, med mindre det bare, med mindre den personen har ikke sagt at det er noen, så er det selvfølgelig noen som vet. Det må jo være det. Mest sannsynlig er det noen som vet det. Hvem som har meme-kontoen nå? Jeg vet ikke. Nei, de går ikke i 3. klasse. Så de vet jo ikke. Ja, det er sant. Young, wild and free. Jeg føler meg gammel mann, ass. Blir 22 i år. Det er farlig. Jeg blir 21 på søndag, bro. Ja, gratulerer med dagen til Carl på forhånd. Jo, takk. Du kan sikkert ha TikTok-livestream på bursdagen din. Skal jeg det? Nei, vi skal jobbe. Nei. Ja. Jobbus. Ja. Uff. Nei, men hvis dere finner ut hvem som styrer denne Framnes-kontoen, så hit oss opp. Ja, for jeg vil ta den i hånden. Ja, sier. Begge bilder av onkelen din. Hva var det stod på da? Dypper han i tacosaus type sterk. Og så er det bildet av onkelen min, liksom. Ja, for de som ikke vet, Daniel er onkelen min. Ja. Vi prøver sårt å få han på pissbrekket til deg. Hvorfor ikke han? Fordi at han har sagt at, nei, jeg var ikke helt lyst. Og så møtte man på fotballtrening i går da. Så sa han sånn at, så sa han da, ja, til og med søster jeg har vært med. For mamma til Carl har vært med på Amnestobre. Han bare sånn, nei, da må jeg kanskje vurdere det. Ja, det er gøy. For han har jo masse å fortelle. Men da har Carl sagt at da må jeg roe ned språket mitt. Men det er greit. Jeg skal holde meg i kinnet akkurat denne episoden. Ja, altså, du bør ikke stille det mest outrageous spørsmål til en mann som er en misjonær, liksom. Ja, det er den, ja. Ja, jeg er tom for takk. Det er en stupe sted. Jokes. Og så med da bildet til deg. Det er jo sånn, altså, mesteparten av den kontoen her er jo sånn her
edits som jente hadde lagd. Så jeg trodde det var jenta som styrte kontoen. Det kan godt være. Men sånn som det der, det er der jeg tror... Men, men, gutter, ja, men altså, det er jo sikkert. Noen må jo vite, jeg kan spørre Tyra. Hun vet helt sikkert. Hun er sånn som vet alt. Fair. Det er sikkert hun som har den. Hun og Regine, de hadde funnet på mye kødd. Herregud. Eller... Nei, nå skal jeg skal kluppe ut da, faktisk. Jeg skal ikke gi henne shoutout. Nei. Hun ville så sjukt komme i dag. Herregud, hun var så... Ja, hun ringte meg. Jeg satt der og hadde en seriøs samtale med noen. Og så ringer jeg om meg. Og jeg bare sånn, hell fucking kjeft, please. Jeg har sagt nei, det betyr nei. Hva da? Nei, det var en gjeng som ville komme her i rommet og sitte og høre på. Og så sa jeg bare sånn, nei, uaktuelt. Det er ikke plass, sant? Nei. Fordi at, altså, denne vinkelen tar opp veldig mye. Det eneste som er plass til, det kanskje en til bak deg. Han Felix kunne kanskje satt der. Men ellers er det... lite rom, altså. For da ser vi ikke større ut på kamera. Så en gjeng bare tenkte å se på Pissbrekk live. Ja. Så sa jeg bare sånn, kom på YouTube. Altså, kjem på torsdag. Se han bare på torsdag. Det er ikke verre. Nei. Men du blir jo ikke sammen når du har folk som sitter i bakgrunnen. Nei, du ødelegger stemningen. Ja, da gjør det jo da. Det er ikke det samme. Nok med Elias, helvete. Nei, men du kommer liksom ikke helt inn i det da. For da tenker du over sånn. Ja, du sier jo bare da, når vi recorder live på TikTok og sånt. Det er jo, det vet jo litt annerledes. Ja. Jeg mistet footage til den live-episoden i går. Da irriterer jeg meg fortsatt over. Fytti. Grr. Nei. Noen siste tilføying av ord? Noen siste tema? Noe morsomt? Nei, ikke noe. Når du sa det der med live-en i går. Ja. Det der med... Nei. Ok, så vi snakker om det der med... Hvis du var en dame, sant? Mm. Og det... Hva var spørsmålet? Hvor tid var man komfortabel nok til å fise rundt? Ja, om fise for en dame, ja eller nei? Ja. Ja? Det er greit. Fordi at jeg føler det greit hvis hun slipper en bønner først. Ja, det var det han sa. Og så kommenterte Aisa. Aisa har vært litt på gang med Karl. Hun kommenterte at du fiser i søvne. Og da jeg ble så rau jeg. For at da må vi være også i streamen. Jeg tenkte bare sånn, hvis jeg driter på meg i søvne. Altså, det er en grunn til at hun går på bad. Går og tisser om natten, tenker jeg. Nå er jeg da. Nei, men jeg ringte hun i dag, sant? For når det burste greit, så skulle hun sikkert være med dagen. Og så svagt. Nei, jeg tuller, ja, det er bare tull. Og så sa jeg bare sånn her, ja, men du, var du seriøs? Driter jeg på meg? Jeg sover liksom, bare sånn her. Ja, bare sånn her. Hvorfor har ikke du sagt noe før? Da hadde jeg gjort det for henne mens jeg var våken også. Ja, da, slett damben nå. Ja. Tatt en meg. Jeg skal jo prøve å være litt gentleman. Hvis jeg ikke klarer å gjøre det mens jeg sover, så trenger jeg ikke gjøre det når jeg er våken heller, tenker jeg. Jeg må faktisk spørre videre etterpå. Jeg må da. Da vet jeg klein samtale. Du, vet du hva? Du, kjære pøte snill, kjære pøte faktisk, kjære søte penisnill deg. Drit jeg på mens jeg sover? Nei, du gjør ikke det. For da hadde ikke hun vært med deg lenger. Nei, da hadde hun låget i øyset. Ja, men bro, dine fiser, de lukter Tjernobyl. Helt. Altså, Tjernobyl, det var mitt konsept. Ja, ja, men 100%. Nå skal jeg velge LeBron James. Tjernobyl, jeg var der, bro. Ja. Altså, Tjernobyl, det var meg, liksom. Ja. Det er ikke så galt. Nei, det er ikke så galt. Håper jeg. Altså, sekundene jeg fiser på nå, hun kjente å live av meg. Altså, jeg er helt overbevist. Altså, det er sånn hver gang jeg, for jeg kommer med sitt og ser serien og sånt. Så er det sånn, jeg bare, hold deg inne, så går jeg på do. Og bare det er jo det verste. Men det er sånn, noen ganger så er jo jeg sulten eller noe sånt, eller spist noe funky. Så jeg lager liksom sånn der magen min begynner å rumle og sånt. Så må jeg liksom bare kommentere, åh, jeg er så sulten. For jeg er så redd for at det skal høres ut som det er, at jeg driter på meg liksom. Vet du hva, da beste skjedde en gang. Jeg vet ikke om jeg har sagt det på Pissbreak, men en gang som forteller det til deg også. Ok. Jeg var her og scrollet gjennom, jeg husker ikke hvem jeg var med, det er ikke noe. Jeg var med noen nå. Og så scrollet jeg gjennom gjennom my storyen på Snap, så kommer det til hans story. Så kommer jeg til Karls story. Og så hadde han lagt ut, han hadde tatt bilder av liksom SO da. Og så hadde han skrevet på jobb med Renault.
Og personen ved siden av meg, jeg husker ikke hva, så jeg bare sånn, hvem er den nå? For jeg holdt på, jeg holdt på å leve igjen, så han sitter bare sånn på jobb med den nå, fy faen, så bra kommentarkap. Og så bare, hvem er den nå? Tenk om å måtte forklare det. Ja, men da var det sånn, du satt der bare sånn, ja, når Carl møter et matbrak, når Carl spiser Grandi seks dager i strekk, ja, da skjer det noe med systemet. Da vet du det anus vulkanus, tror jeg jeg sa. Så kom jeg bort da, så gikk jeg bort med Esser, og jeg bare sa, ja, hvordan går det med det nå? Og du bare, har du sagt da, bro? Jeg bare, du la det ut på storyen din, for faen. Jeg tenkte folk måtte vite det. Eller, ja. Jeg fikk noen prayer hand emojis. Ja, jeg på jobb med det nå. Ja. Da hadde jeg måtte forklare. Nei, det er ikke plassen du vil ha enda, ass. Nei, spesielt når du jobber alene. Du kan ikke gå på do i tillegg. Nei, det er jo det verste. Nei, det er sant. Jeg jobber jo på TGR. Det er sånn butikk som selger alt mulig på, ja, Åsane Senter. Og det merker jeg er veldig ofte alene om kvelden. I sånn 4 timer, kanskje 5 timer. Og innenfor det tidsspennet så må jeg veldig ofte på do. Og så kanskje jeg går. Og så når jeg er ferdig på do, sitter jeg kanskje 1 minutt i strekk og bare pisser. Ja, fair. Så ja, det er pain. Ja. Shoutout toalettvaner. Ja. Ja, viktig. Alright, skal vi round up på den nå? Men jeg sender prayer emoji til alle. Altså, noen må jo sitte. Ok, statistisk sett så er det minst 2 personer som enten runker nå, eller tar på sjøl, eller sitter og sikkert flere og sitter og bæsjer. Så shoutout til de som er den nå, som hører på pissbrekk. Du trenger hjelp hvis du runker til pissbrekkpotten, altså. Ja, men det, statistisk sett så er det faktisk nok så er det. Ja, det er ikke det, så bare tenk på det. Du, ta vekk snabelen. Vær så grei. Vær så snill. Please. Okay, det er trist. Det er trist. Med litt sofistikert det her. Ja, sad life. Sad life. Sad life. NoFap, come on. Hvis vi catcher deg i runka til bisprek, da er det faktisk NoFap for resten av livet. Ja, du må ikke si det en gang, for plutselig får du en video. Nei. Jeg vet ikke det en gang. Jeg vet ikke, da ja, men det er det du oppfordrer, ja, nå. Nei, er, jo, at folk sender deg runkebilder nå. Nei, da anmelder jeg deg. Ja, på ekte. Altså, ikke du da, for at du er jo oppfordret, men piss, brekk og chill. Det verste er at jeg faktisk har gjort det. Gi deg, du puler ikke til din egen stemme. Nei, vi tok på pause. Men liksom, jeg så pissbrekk da, for gitt ut eps. Jeg håper du tok på vinkelen av meg og gjesten i så fall. Ikke at du kjører. Da husker jeg faktisk tilbake. Ikke Jeg tror kanskje det gikk på skjermspader, men jeg vet jeg har gjort det, ja. Ok, nå føler jeg at vi har tråkket av veldig skjevt. Jeg har vondt, ja, i ankelen nå. Ja, nei, jeg tror vi bare kutter. Vi tar det der. Ja, kutter det. Rett og slett, takk for at du har hørt på episoden. Shoutout til Lavran for å stille på kort varsel. Som sagt, kom ut på torsdag. Jeg skal prøve å poste klipp. Jeg skal vekk i helge, så jeg får se hvor mange klipp jeg klarer editet. Men takk for nå. Noen siste shoutouts du vil gi? Shoutout til Elias, Peder Amroff. Han sitter bak kamera. Ja, jeg vet det. Han er dag 1, alltid. Du vet, dere fikk sikkert med dere, men jeg nevnte han i introen på EP nå. Ja. Så. Og Thomas. Og Thomas, ja, stemmer. Thomas Evensen. Thomas Evensen. Kjære Thomas Evensen. My man. Han er på dagen bare hver torsdag. Det er beste jobbdagen. Da kommer han da og bare, god dag, sjef. Jeg bare, my man. Right. Nei, men vi runder opp. Takk for at du hører på. Hvis du har kommet så langt, legg igjen en like, subscribe, følg oss på TikTok, kommenter hva Carl skal ha på seg på UKM, og vi håper vi ser deg på Åsane Kulturhus 24. februar. Yes. Peace. Snakkes.